Velkommen til Senja bibliotek på Finnsnes. Du skal nå få se en film som beskriver hva som er hvor på biblioteket, særlig med tanke på barn og unge opp til sånn ca. 8. klasse. Barneavdelingen på Senja bibliotek er i første etasje, og her ser du inn i biblioteket fra hovedinngangen. Når du kommer inn i biblioteket og ser til venstre, så ser man inn i barneavdelingen. Og de bøkene som er nærmest, det er billedbøker. Billedbøkene er sortert på etternavnet til forfatterne av bøkene. Og forfatterens etternavn er markert med en stor bokstav på forsiden av hver bok. Det begynner med A, lengst til venstre, og så fortsetter det til M, helt til høyre. Fordi billedbokkassen som står ute på gulvet, så begynner sorteringen med M, lengst til venstre, og så går det opp til Å. Så kommer det noen billedbøker på andre språk enn norsk. Og til slutt så er det en del billedbøker sortert på tema. Innenfor billedbøkene så er det plassert skjønnlitteratur for barn og unge. Og vi skal først se på denne veggen her. Lengst til venstre på veggen så er det plassert bøker som er lett å lese. De bøkene passer for hele barnetrinnet, og særlig for de som går i 1. til 4. klasse. Så kommer det i rød hylla med bøker som passer for dem som holder på med leseknappen. Det vil si at de går i 2. klasse. Resten av bøkene på veggen er sortert ut fra sjanger, det vil si hva bøkene handler om. Det er fantasy, det er spenning, og det er grøss. Altså 3 ulike sjangre. Innenfor hver sjanger eller bokgruppe så er bøkene sortert på forfatterens etternavn. Så er vi kommet til veggen bak sofaen. Her er det også plassert skjønnlitteratur for barn og unge. Først så kommer alt det som ikke er plassert på en egen sjanger. Disse bøkene begynner med A oppe til venstre, og fortsetter helt til Å. Så kommer det noen vitsebøker, noen bøker som handler om hester, engelske bøker, eventyr, antologier, det vil si en bok med flere korte fortellinger. Det er sangbøker, og det er dikt. På alle bøkene så står det bokstavkoder nederst på bokryggen. På noen så står det en B, på andre så står det BU, og på andre igjen så står det BU, U. Og det kan også stå U. Disse bokstavkodene, de betyr jo noe, og det er lurt å vite hva de betyr. For når man vet hva den betyr, så er det lettere å finne bøker som passer for deg. Står det en B, så passer den cirka for unger fra 1. til 3. klasse. Står det B-U, så kan den passe fra 1. og helt opp til 8. Står det en U, så passer den fra cirka 5. til 8. klasse. Står det B-BU, så kan den passe fra 1. helt opp til 5. klasse. Står det BU, U, så passer den fra 3. opp til cirka 8. klasse. Og jeg bruker cirka når jeg sier hvem bøken passer for. For eksempel så er jeg veldig glad i Harry Potter-bøken, selv om jeg er mye gamlere enn det bokstavkoden sier at den passer for. Så bokstavkodene er der for å hjelpe, ikke for å bestemme, og det er viktig å huske på. I hjørnet bort for sofaen så finner man fagbøker for barn og unge. De er ikke sortert på etternavnet til forfatteren. De er heller ikke sortert på farge. Men de er sortert på nummer i noe som heter Dewey-systemet, der alle emner er sortert fra 1 til 1000. Og hos oss så begynner det med 1 oppe til venstre, og så slutter det på 1000 nede til høyre, sånn som dere ser på bildet her. Midt på gulvet så står det en sofa.
noen bord og noen stoler. Og i tillegg så finner man også bøker der. I de to grønne kassene til venstre for sofaen så finner man billedbøker for små unger. Til høyre for sofaen så er det to bokkasser for litt større unger. Til høyre for sofaen så finner man et stativ med filmer og noen dataspill. Det er også flere stativ med lydbøker. Og bokkasser med tegneseriebøker. Det er også en utstilling med gode bøker for barn og unge. Til høyre for inngangen så kan man sitte og slappe av. Eller kanskje finne et interessant tidsskrift å bla i. Og helt innerst i hjørnet mot vinduet så kan man levere inn bøker fra utsida når biblioteket er stengt. Går man opp trappa fra første etasje så kommer man til mezzanin. Og på mezzanin så finner man bøker til ungdom fra sånn ca. 8. klasse og oppover. I tillegg til at det er en del bøker for voksne her. Midt på gulvet så står det en sirkel, og på denne sirkelen finner man fantasybøker for ungdom og voksne. Inne i fantasysirkelen så står det en Xbox. Spillene som man kan spille er lasta ned på Xboxen, og kontrollere låner man med lånekort i skranken. På veggen bak sirkelen så står det skjønnlitteratur for ungdom. Helt til venstre så står ny fantasy, også for voksne. Så kommer fantasy på engelsk, også for voksne. Så kommer spenningsbøker, grøss og lydbøker. Og midt på bakveggen så er det bilder og brettspill som kan lånes og brukes på biblioteket. Det er bare å spørre etter dem i skranken. Fortsetter man bortover veggen, så kommer man til romaner som ikke er plassert i en egen sjanger. De er sortert fra A til Å på etternavnet til forfatteren. Så kommer engelske romaner, noveller, lettleste bøker og dikt. I hjørnet lengst vekk fra trappa er det plassert engelske romaner for voksne. Og faktabøker for ungdom er plassert nærmest gelendere bak de to sofaene. Nærmest trappa så finner man bokkasser med tegneserier for ungdom og voksne, og filmer for samme aldersgruppa. Nå som du vet hvordan du skal finne fram på biblioteket, så er det ingen grunn til ikke å komme innom. Så jeg har lyst til å ønske velkommen hit til Senja bibliotek på Finnsnes.